Hjertelig velkommen skal du være til studio direkte her. Og selv om vi går på fire bein i dag, og har gjort det en stund, så er vi fulle av glede og den hellige ånd. Vet du, vi hadde sånn partytreff i forrige uke, og vi klarte det også. Fra begynte i Bodø, vet du, 1. mai, og så dro vi til Tverrelvdalen. Og så dro vi fra Tverrelvdalen ned til Tromsø, til Bodø, fra Bodø over til Leknes. Og hadde partytreff her, fantastisk. Og så var vi i Tromsø da på fredagen. Så det var en opplevelse uten like å treffe alle dere partnere. Vi har bestemt oss at vi kommer til å ha en sommerkonferanse i august måned. Så kommer vi til å ha en stor da Nord-Norge-konferanse oppe i Tromsø. Men det får du få beskjed om senere. Og det er så herlig, vet du, å be med folk til frelse, og vi har jo disse fire søylene som vi er opptatt av hele tiden, folkens. Det er sjelers frelse, nummer én. Hvis ikke folk blir frelst her hele tiden, ja vel, så er det noe gærent. Vi driver ikke med underholdning, men frelse er viktig. Det andre er, som vi brenner for, er jo da helbredelse. Både å be for de syke, og også da at vi kan hjelpe folk til en bedre helse. Og så er det selvfølgelig nødhjelp som står i fokus i kveld, og også da Israel. Og det er bare sånn at det er så fantastisk å få lov til å være med og bære frukt for Guds rike. Det er jo det Jesus sier, at han sier det at dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt. Frukt som varer, for at Faderen skal gi dere alle ting i Jesu Kristi navn. Så det vi er opptatt av nå, denne måneden, det er jo nettopp også da dette med nødhjelp og sjelers frelse. Tre av disse tingene her holder vi på med nå når det gjelder Albania. Og da er det sånn kanskje at du tenker som så at hva skal vi gjøre? Jo, det som Gud talte meg, det var det at vi skulle sette i gang en kronerulling. Kroner som blir da til 50-lapper, 100-lapper, 200-lapper, 500-lapper, 1000-lapper. Gjennom da ting og tang som du da har, som kanskje ikke er noe verdi for deg, men som andre da syns og har bruk for. Og det er derfor vi oppmuntre folk til å gi. Jeg mener kanskje du har en diamantring som du ikke bruker, en gullring. Jeg mener du har sølvtøy som du aldri bruker, men som folk da er på en måte interessert i. Og så blir dette omgjort da til kronerulling, og så blir det da til da sjelers frelse. Så her er bruktbutikken vår. Den fylles opp, vet du, nå, og vi åpner i morgen. Dessverre så fikk vi ikke filmet noe i dag, men det er massevis av ting og tang der, men vi trenger mer ting og tang som kan gjøre da at vi får da til dette her, og kjøpe dette senteret nede i Skoder, i nord i Albania, hvor da Unni Thorsen har jobbet da i 30 år. Vi har jobbet med Unni der i 25 år når det gjelder nødhjelp og sentraler nedover hele tiden, sammen da med Pastor Corley som kommer her nå senere. Og så er jo dette et muslimsted. Han Bin Laden, Osama Bin Laden, han bygde da Nord-Europas største moské i den byen Skoder. Og det er jo bare sånn at muslimer, de vil ikke leie ut da til kristne, eller selge bygg til kristne, for da får de da problemer. Men på grunn av den veledigheten og den hjelpen til de fattige, pluss da tannlegetjeneste som de gir da til de fattige, og annen hjelp, så har Unni og Corley og dem har møtt da velvilje, fordi at de ser at de kristne
misjonærene fra Norge, vet du. Det er noe spesielt med Norge. Vi er liksom misjonsland nummer én i verden i folketallet. Så ser de det at det er bare godhet som kommer da ut av dette. Og det er dette senteret som vi da vil være med og få en kronerulling til, og vi trenger da 3 millioner kroner. Og kanskje du er i en sånn situasjon at, hør her, du har kanskje ikke kontanter, men du har kanskje et bilde, du har en klokke, du har noe som kan forvandles da til penger, som igjen blir forvandlet da til et senter. Og jeg vil bare lese her, for det at når du sår da i god jord, og Visjon Norge er jo kjempegod jord, vet du. Jeg mener, vi fikk oppleve det forrige uke når vi var i Tromsø, så fikk vi oppleve hvor god jord Visjon Norge er i, og det inspirerer oss. Men det står det i 1. Mosebok til 26. kapittel, så står det at Herren åpenbarte seg for ham og sa, dra ikke ned til Egypt, men bli boende i det land jeg sier deg. Og opphold deg som fremmed her i landet. Jeg vil være med deg og velsigne deg, for til deg og din ett vil jeg gi alle disse land, og jeg vil holde den ed jeg har lovt Abraham. Og det var da hungersnød i landet. Noen ganger så opplever jeg hungersnød. Du opplever hungersnød, at vi har det trangt økonomisk, vi har det vanskelig. Men da er tiden nettopp for å så i tro. Og det står det at Isak, han ville tenkte at han skulle dra ned til Egypt på grunn av hungersnøden. Men Gud sa, bli boende i landet. Og så står det at i vers 12, Isak sådde korn i det landet. Hører, og han høstet 100-fold det året, for Herren velsignet ham. Og han ble en mektig mann, og hans rikdom vokste stadig, så han til sist ble overmåterikt. Han eide småfø og storfø og hadde mange tjenere, så filistrene ble misunnelige på ham. Du skjønner, når du er med og sår i hungersnød, så må du ha tro. Ikke sant? Tro på at det såkornet du gir, de pengene du gir, de vil multiplisere seg. Ikke bare for deg, men også for folket. Akkurat som den lille gutten, han ga Jesus 2 fisker og 5 brød. Jesus, når det kom i Jesus hender, så ble disse fiskene og brødene multiplisert, slik at det mettet av 5000 menn, foruten kvinner og barn. Men det kom også tilbake som en multiplisering til han, til gutten. Det var 12 kurver fulle med brød og fisk. Ikke sant? Jeg tenker på det. Han kom tilbake til mammaen sin da, som hadde gitt en nistepakke. Og halleluja. Ja, så sa gutten min, hvor kommer all denne maten fra? Jo, jeg ga nistepakka mi til Jesus, ja. Og han metta da 5000 menn foruten kvinner og barn med denne nistepakka mi. Og så har det blitt da 12 kurver til overs her nå. Så da har vi mat i lange tider. Du skjønner det at når du gir det lille du har, det lille jeg har, til Jesus, så vil han da multiplisere det. Ja, det var Svein Jonsen det som sang, du mor som ber, be igjen. Og du vet det at vi takker Gud for alle de bestemødrene og bestefedrene og fedre og mødre som har bedt for sine barn. Og uten bønn, ja vel, så skjer det absolutt ingenting. Og det var det John Wesley sa, den store grunnleggeren av metodistkirken. Han sa det sånn, det ser ut for meg, sa han, at Gud gjør ingenting på jorden uten at det er noen som da ber. Og det er nettopp det som da Jesus hele tiden underviser om, det er da at vi skal be. Og det er så konkret disse løftene at selv om vi ber om noe, står det på grunnspråket som da ikke eksisterer, og vi ber da til Faderen i Jesu navn, så vil han skape det for oss. Og det er jo da sterke ord fra Jesus. Men som det står i Jakobs brev, men han må da be i tro uten å tvile. For den som tviler, han ligner på havsbølgen som kastes hit og dit av vinden.
Og da står det da i Johannes evangeliet, det 14. kapittelen, så står det at «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som tror på meg, han skal også gjøre de gjerninger jeg gjør, og han skal gjøre større gjerninger enn disse, for jeg går til min far. Og hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre for at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen. Om dere ber meg om noe i mitt navn, som ikke eksisterer, er det på grunnspråk her, så skal jeg skape det for dere.» Det er sterke, sterke ord, og i Johannes, da det 15. kapittel, så står det at «Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og bestemt dere til å gå ut og bære frukt. Og deres frukt skal vare for at Faderen skal gi dere alt det dere ber han om i mitt navn.» Og det tenker jeg på, dette med da frukt som varer. Når jeg var oppe i Alta nå, så var folka innom da Betania, som da denne troskvinnen Alma Halse startet før krigen. Og det er fortsatt da Altas største da arbeidsplass. Og om du ikke har lest historien om Alma Halse, så må du gjøre det, en troskvinne. Men hva var det som rørte ved Alma? Jo, det var det at hun hadde møtt Jesus, hun hadde møtt frelseren. Og da hun da så den nøden som var av sinnslidelse, av gamle som da ikke ble tatt hånd om, av barn og så videre, så kjente hun det at den kjærligheten som Gud hadde gitt henne, måtte hun også gi da til andre mennesker. Og så begynte hun da med to tomme hender og så be til Gud om et sted. Og så etter hvert så ble det mange, mange, mange ting. Og hun hadde mange, mange mennesker i sitt da brød, for å si det sånn. En troskvinne. Og hvorfor det? Jo, for det hun kunne ikke la være å be til Gud. Og sånn er det også med oss på Visjon Norge. Vi klarer ikke å se at mennesket går til helvete, at mennesket går evig fortapt. Det klarer ikke vi å se på. Vi klarer heller ikke når vi ser nøden i Moldova, eller Albania, eller andre steder, så klarer ikke vi å si nei. Men det ligger ikke i vår makt å gjøre noen ting, hverken for Israel, eller for sjelers frelse, eller andre, uten dette at vi går da bønnens vei. Og Gud, han hører bønn. Og jeg er så takknemlig for all forbønn, for min egen del. For når du har smerter, når du er elendig, så har du problemer da med å be selv. Men det er så godt at du kan påkalle andres forbønn. Og når vi er mange som ber, ja vel, så blir det et sånt gjennombrudd. Og så tenker jeg hvilken privilegie vi har, som lever da i vår tid, hvor vi ser det profetiske gå i oppfyllelse for oss. Bare en, to generasjonssider, så måtte for eksempel Alma Halse, når hun evangeliserte i Finnmark, så måtte hun bruke båt og reise fra sted til sted langs kysten der. Og reise med hest og kjerre, og veldig ofte så gikk hun da fra Alta og opp i Tverreevdalen der og hadde husmøter og besøkte mennesker. Og så tenker jeg, da en generasjon eller to generasjoner etter, så står jeg i Drammen nå, og så i løpet av et sekund, så er jeg i Kirkenes, så er jeg i Alta, så er jeg i Masi, så er jeg i Kautokeino, så er vi på Lebesby, Bodø, ja, inn i alle kroker og kriker rundt omkring. Dette er jo da en revolusjon som da er helt, helt fantastisk. Og da tenker jeg på, ok, det hadde ikke gått da uten bønn, uten at alle dere som er med og ber. Og det var det som grep også hjertet mitt når vi var rundt og hadde møte forrige uke. Det var, ja, Hanvold, vi ber for deg, vi ber for deg, vi ber for deg, vi ber for deg overalt. Og da kjenner jeg det at hjertet mitt smelter over all den forbønn og oppmerksomhet som da vi får. Så derfor er det nettopp det Jesus sier. Han sier det, be, så skal dere få. På engelsk så står det ikke be, men der står det
ask and you shall receive, altså spør og du skal få svar. Og så det tredje stadie bønn, det jo bank på, så skal det lukkes opp for deg. Og det noen ganger at vi på en måte kanskje gir opp da, og så sier vi det at, nei, men jeg har bedt så mange ganger, så det ser ikke ut at Gud hører meg. Oi, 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 ikke si det, ikke si det, ikke si det, for det Gud, den allmektige, han ser deg. Og hans øyne farer over den vide jord, får kraft til å støtte den hvis hjertet helt med ham. Du skjønner, Gud, han gjør overnaturlige ting i mitt liv og i ditt liv. Det ikke alt vi forstår. For å si det sånn, noen sier til meg, ja, men Hanvold, du ber jo for syke, og så ber du om å bli helbredet, men du blir ikke helbredet selv, du måtte inn på sykehuset du også. Ja, og da sier jeg at, ja, sier jeg skjønner ikke alt. Jeg har bedt til Gud om å bli helbredet, men jeg har ikke blitt guddommelig helbredet. Men takk Gud for sykehus, takk Gud for leger, takk Gud for operasjoner, men det hindrer ikke meg å fortsette å be for syke. Amen, fordi jeg tror hva skriften sier, at ved hans sår har jeg fått legedom. Og fordi at Guds ord kommanderer oss og sier at om noen er syke blant dere, så skal han kalle til seg menighetens eldste, og de skal be troens bønn, og Gud skal høre troens bønn, og Gud skal oppreise den syke. Så likevel så praktiserer vi da forbønn. Og det derfor vi ber her hele tiden. Det derfor vi har folk ansatt her på Visjon Norge som bare ber. Hvorfor det? Jo, fordi at vi selvfølgelig, vi tror det kommunikasjon opp til Gud Fader, han som himmelens og jorden skaper. Og vi har sett det igjen og igjen, at ting som har vært håpløst, ting som ikke har vært mulig i menneskelig sett, så har vi bedt til Gud. Og så har vi sett hvordan han har åpnet dører, hvordan han har lagt det til rette. Så det at vi ber, det betyr jo bare at vi ydmyke og sier, Gud, vi så avhengig av deg. Og vi kjenner denne begrensningen her på Visjon Norge, at det kallet som Gud har gitt oss, det egentlig så stort at det kan kun oppfylles gjennom forbønn. For å si det sånn at vi ber, fordi at vi da avhengig av Gud i alle ting. Og her står vi på fra morgen til kveld. I dag så har min kone og en masse barn, de har håpet å produsere nå en ny serie, barne-TV, som heter Jesusgjengen. Og de begynte her klokka 8:30 og var ferdig her sånn klokka 7. Så da har de håpet da i 10 timer for å spille inn dette her, som det kommer da til høsten. Så denne gleden har da virke for Jesus og gjøre det som Gud har kalt oss til, den så ufattelig. Og derfor sier jeg tusen takk til deg som med i den store Visjon Norge-familien og gjør dette mulig, at vi kan bringe de gode da nyhetene ut. Så uten forbønn, uten penger, økonomi, så lar ikke det seg gjøre. Men når vi går i bønn til Gud og sier, Gud, kan du hjelpe oss? Herre, kan du gjøre det for oss? Amen. Og så, når vi villige til å gjøre det lille vi kan gjøre, og gir det til Gud, så gjør Gud noe stort ut av det. Og så får vi være med på et eventyr alle sammen. Så jeg bare oppfordrer deg til at ikke bli trett av å be. Ikke gi opp å be, for at Gud god. Og da skal jeg bare be for deg som syk. Jesus, jeg bare takker deg for alle syke som ser på Visjon Norge. Legg hånda di på TV-skjermen, så gjør Gud et under. Herre, jeg bare takker deg for det at ditt ord sier at ved dine sår så har vi fått legedom. Så jeg bare priser deg for din herlighet, din godhet, din miskunnhet nå. Helligånd, takk at du kommer med din salvelse og kraft. Takk at du bare kommer med helbredelsesbølger
som går via lyd og signalene her i Jesu Kristi navn, og du bare berører menneskers kropper akkurat nå i denne stund, i Jesu Kristi navn. Det er en som har et sår her, på venstre side av munnen, som da ikke gror. Du har vært plaget med det lenge, men i Jesu navn så forbanner vi det nå. I kraft av blodet og Golgata-kors, vær helbredet i Jesu Kristi av Nasarens navn. Det er en som er plaget med sterkt hjerteflimmer, men Jesus møter deg nå. Ta imot utfrielse akkurat nå i denne stund i Jesu Kristi av Nasarens navn. Og så bare ber jeg for alle som da har allergi her nå. Pollenallergi i Jesu Kristi navn. Takk, Herre, for det at du er den som kommer og leger all allergi nå. I Jesu Kristi av Nasarens navn. Jeg bare priser deg for det. Kom, Hellige Ånd, med din salvelse og kraft. Kom, Hellige Ånd, over de syke, så de blir friske. Det er noen som har lyskebrokk, som Jesus helbreder akkurat nå, i kraft av blodet og Golgata-kors. Vær helbredet for din plage, i Jesu Kristi av Nasarens navn. Det er noen som er plaget med øresus, spesielt på venstre øre, men i Jesu navn så stopper den øresusen nå i kraft av blodet og Golgata-kors i Jesu Kristi navn. Herre, jeg bare priser deg for din salvelse og din nåde og din kraft i Jesu Kristi navn. Det er noen som er i ferd med å gå fra hverandre. Djevelen har kommet inn for å ødelegge dette ekteskapet. Dere har tre barn, men i Jesu Kristi navn så hold fast. Så hold fast på løftene. Amen. Og dette vil løse seg i Jesu Kristi navn. Gikk opp, selv om det ser mørkt ut, så vil Gud gjøre et verk her. Og forene denne familien her igjen. I Jesu Kristi navn. Jeg bare priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde. Halleluja. Takk, Jesus Kristus. Jeg bare priser deg for din godhet og din kjærlighet og nåde. Takk, Herre, for det at du kommer med salvelse og kraft ved den Hellige Ånd. Akkurat nå, i denne stund, så uttrekker du dine hender til tegn og undergjerning ved din tjener Jesu Kristi navn. Takk, Herre, for det at du gjør under nå og berører mennesker nå ifra topp til tå. I Jesu navn. Og folket sa, amen. Ja, ja, Veronica. Nå er vi klare for å starte innsamlingen til de fattige i Albania. Åh, Sten. Det hadde vært så fantastisk om vi kunne funnet noen presanger som vi kunne bruke til det. Ja, ja, for seerne, de sender jo inn mange ting til oss. Kan vi ikke prøve å finne noe? Jo, kanskje vi skulle ta oss en tur på nødlagret og se hva vi kan se der. Ja, det gjør vi. Da går vi bort der, så finner vi helt sikkert et eller annet. Neimen, se her, Astin! Å, det var flott! Se på det flotte maleriet her! Det kan vi bruke, og det er, se, det er tegning, og det er flott. Og det ser ut som det er en bestemor som ber for sitt barnebarn. Ja, det kan vi bruke. Det kan vi bruke. Du, til dere seere som sitter hjemme der nå, du som vil være med og støtte de fattige i Albania, den første av dere som gir 5000 kroner, får dette flotte bildet i gave. Ring inn på callsenteret, snakk med telefonvaktene, eller send oss en sms med en gang, for dette her kommer til å gå fort. Det var veldig flott, Sten. Ja. Det ville jeg hatt selv, så det er fint å ha i stua si. Ja, så da ring, ring, ring. Ja, og det har allerede gått, som du sikkert merket i stad. Det gikk til en dame på Furuset i Oslo, så det skal vi fikse. Så vi er veldig, veldig takknemlige til det. Ellers har vi fått en gave fra Sauda med 3000. Veldig godt å høre at telefonen ringer inn, da, ja, Sten. Ja, vi har fått en sms også fra Varhaug med 5000. Så nå skal vi stå på. Vi skal gjøre hva vi kan i kveld og den uka som er her nå for å hjelpe de fattige i Albania. Men nå skal vi ta en liten titt på et innslag som vi har lagd i Albania, og det som vi ønsker å være med og samle inn til. Så følg godt med. Bak meg her, innenfor denne porten, så ligger lokalitetene til menigheten Håp for Skåder. Men på denne drøyt to mål store tomten, så er det kun et leieforhold som menigheten har.
Dette stedet etter hvert blitt fulgt opp av flere aktiviteter, flere bedrifter og masse biler. Siden vi var her for 2 år siden, så har antallet biler bare økt, og hele plassen mer eller mindre et kaotisk område. Det betyr at de som kommer til menigheten må bane seg vei gjennom bilene for å komme fram til hoveddøra. Så det som menigheten håper nå å få kjøpe denne tomta. Prosessen i gang. Tomteprisen i Skåder veldig dyr for disse drøye 2 månedene. Så til venstre her nede så ligger jo da menighetslokalet. Hele den lange strekket der. Og med klinikken da helt til venstre. Menigheten Håp for Skåder disponerer også det huset igjen her. Og det som egentlig håp og meningen da, jo at alle bilene skal forsvinne her. Området skal bli asfaltert og ikke gruslagt. Og alle aktivitetene her skal bort og rives. Slik at man får til disposisjon en total flate på litt over 2 mål. Jeg forstod det som han ville ha inngang fra han skulle prøve å få... Unni Thorsen kom til Albania tidlig på 1990-tallet med en brann i hjertet for dette lutfattige landet. Allerede den gang møtte hun en ung og kvikk gutt ved navn Koli Puka. I dag han menighetens pastor, og de to har ofte vandret på denne tomten og drømt om hvordan det bør bli her. Jeg klarer det beste hadde vært å få hele landet. Jeg har vært ganske lange, 17 år faktisk, i dette området. Ofte har vi opplevd egentlig også liksom å bli truet til å bli jaget ut herfra. Dette et veldig sterkt muslimsk område og sterkt muslimsk nærvær, så de vil jo helst ikke ha oss her. Så menneskelig sett har det jo sett nesten umulig ut at dette kunne jo bli en gang i tiden noe som vi kunne liksom i det hele tatt ønske oss. Men nå i senere tid, etter så mange år, så virker det som om det en liten lys i tunnelen, hvor det ser ut som han villig til å selge, men han holder det litt sånn opp i lufta, hvor han sier at vi må vurdere prisen. Vi snakker om kanskje 5 millioner kroner i verdi for dette stedet. Vi har jo kommet egentlig både som tjeneste og menighet i et kryssvei hvor vi virkelig kjenner og ser at det absolutt nødvendig for oss at vi nå beveger oss og får vårt eget sted. På grunn av vekst, på grunn av visjon, på grunn av de prosjektene som vi ikke får til å gå videre nå uten at vi kommer oss i gang med vårt eget sted. Altså, vi snakker om både barnehjem, vi snakker om bibelskole, vi snakker om, håper på et eldrehjem, vi snakker om ungdomssenter og barnehage, blant annet. Det mange ting som henger på lufta, sånn som for eksempel dette med barnehage og barnehjem. Vi fikk all interiør, alt utstyr fra Italia i gave, som vi trenger til den, men vi mangler nå stedet, vi mangler lokaler. Og det bare sitter og venter der, klart og ferdig for oss. Vi virkelig vil stå i tro for at Herren vil gi oss dette stedet her. Vi kjenner for at det det han leder oss til, og det det vi ønsker. Det søndag ettermiddag. Menighetens gudstjeneste over, stillheten har senket seg. Det gamle, noe beskjedende møtelokalet har vært godt å ha, men nå står menigheten og misjonsarbeidet i og rundt Skåder foran en ny tid. Ja, det kjempebra, vet du. Her står vi på med de 4 søylene. Sjelens frelse, syke skal bli friske, de fattige hjelpes, og også da med Israel. Med meg her i dag så har jeg da en venn fra Israel. Heartily welcome Isaac Naki from Jerusalem. Shalom. Shalom, shalom. Velkommen skal du være i Isaac Naki. Og så har jeg da med meg da Rolf Berntsen, som da tolker og vertskap for ja. Da
Isak Naki. Yes, there is a great celebration this year and right now, 70 year of Israel existence in the new year. Jeg ser det en stor dag, dette her, at vi feirer nå 70 års jubileum for Israel. Fantastisk. Nobody believed many years ago we're going to celebrate 70 years for Israel. For mange år siden så var det ikke mange som trodde at vi skulle kunne feire 70 års uavhengighet for Israel. Mm. Jerusalem, it was the dream for 2000 years for many Jewish people, for all the Jewish people. Jerusalem var en drøm for alle, hele det jødiske folket i 2000 år. Mm. Many people, when they read the scripture about Jerusalem, about Israel, they say this is something far away. Når jødene leste dette i skriften, at de skulle komme tilbake til Israel og Jerusalem, så var jo den generelle holdningen at dette er noe langt inn i fremtiden. Det kommer aldri til å skje. But God fulfilled these dreams, these years. 70 years for Israel, 51 years for Jerusalem. Og Gud fullførte denne drømmen. Nå er det 70 år for Israel, og 51 år har jødene hatt Jerusalem. When you read one of the scriptures in Zechariah, speaking about the children play in the street of Jerusalem, many years, maybe many people, they don't have the Bible, they don't believe in the Bible, think this is something maybe in Amazonas, in Brazil. This is not Jerusalem over there. Så mange mennesker, når de leste i profetene om at barna skulle leke i Jerusalems gater, så kunne de ikke tro det, for de hadde ingen Bibel. Og de trodde at det kanskje var over i Amazonas, men ikke i Jerusalem. Men nå skjer det. Today, if you walk in Jerusalem, you maybe you don't see Israeli people. I dag, når du vandrer i Jerusalems gater, så er det ikke sikkert at du ser israelere. You see people from all over the world come to celebrate with Israel. Du ser mennesker fra hele verden som har kommet til Israel for å feire med Israel. Special 70 years for this special blessing country. Og spesielt i disse dager hvor Israel er velsignet med 70 års uavhengighet. So, Isaac, where are you born? Hvor er du født, Isaac? I born in Jerusalem. Han er født i Jerusalem. I born 3 years before Jerusalem became united. Han ble født 3 år før Jerusalem ble forent med Israel. Mm. But my parents came from Iran, Sukkot 1948. Hans foreldre kom fra Iran i Sukkot-høytiden fra I 1948, ja. Mm. My grandfather, he came to Israel Sukkot 1948. Hans bestefar kom til Jerusalem i 1948. And I have a special story about my grandfather this moment. Og jeg har en spesiell historie om hans bestefar. My grandfather was rich person in Iran. Min bestefar var en rik person i Iran. He has 8 children. Han hadde 8 barn. He had a swimming pool inside his home, not outside. Han hadde svømmebasseng inne i huset, ikke utenfor. My father said they used to eat in Shabbat in the holiday with the silver dishes. Og hans far sa at de brukte å spise på sabbaten med sølvbestikk. When they have the first chance to come to Israel, ved første anledning når de kunne komme til Israel, my grandfather said to his 8 children, children, go out. Så sa min bestefar til sine barn, gå ut. He went to the store of his Torah from his grandfather. Han gikk etter Toraen, altså det gamle testamentet, som var etter hans far. He took the Torah. Han tok med seg Toraen. He went out.
he took the mezuzah from the door. Mm-hmm. Han tok Toran og mezuzahen, den lille sylinderen som står på jødiske dører. He closed the door and he threw the key. Så låste han døra og kastet nøkkelen. He told his children, children, don't look back. Han sa til sine barn, ikke se tilbake. We go into Israel. Vi drar til Israel. His children ask him, Abba, we need some pyjama, we need clothing. We need toy, something to take with us. Når hans barn sa, pappa, vi trenger jo pyjamas, og vi trenger jo noe klær og noe leketøy å ta med oss. My grandfather told them, don't worry. Men bestefaren sa, ikke bekymre dere. We go into the land of milk and honey. Vi drar til landet med melk og honning. Everything is there. Let's go. Alt er der. La oss gå. And my grandfather lived in tent with 8 children for 3 years. Og da de kom til Israel, så bodde han i et telt med sine barn i 3 år. He never felt bad why I left my villa over there and I came to this land. Han angret aldri at han forlot sin flotte villa i Iran og kom til Israel. He felt full of his heart, joy and happy and thankful for God that gave him this privilege. Han følte en enorm stor takknemlig og fordel at han kunne komme til Israel og delta i det israelske samfunnet. My grandfather not was alone, not the only one. Han var ikke den eneste. Many, many Jewish people act the same thing. Mange jødiske mennesker gjorde det på samme måte. Jerusalem and Israel was in the dream of every Jewish for 2000 years. Jerusalem var i drømmene til alle jødene for 2000 år. Jewish wished to each other always. Next year in Jerusalem. Next year in Jerusalem. Jødene hilste alltid hverandre med hilsningen neste år i Jerusalem. Because people like that, with a faith like my grandfather and other people like that, God brought the Jewish people back to the land. Fordi jødene hadde denne troen, dette løftet, så brakte Gud dem tilbake til sitt land. We didn't have the right to be in Israel and Jerusalem because the United Nations, because Trump, or because the UNESCO? Det er ikke FN eller på grunn av Trump eller UNESCO at vi er i Israel. It's only because God promised this land for the Jewish people and God fulfilled his promise. Det er bare fordi Gud ga dette løftet til israelske folket at de skulle få tilbake sitt land. God show my book. Every word I write over there is exist and is true word. This is not a story. Guds bok er helt sann. Det er ikke et eventyr. Det går i oppfyllelse hvert eneste ord. Great. And of course, Israel is a big miracle. If you use your brain, you understand that. As it, Israel er et mirakel hvis du bruker hodet ditt. Så skjønner du det, because for 70 years you have had constant war, constant enemy that have tried to destroy your land, yes. But you are succeeding. I mean, you are growing. Thanks God, thanks God. I 70 år så har de hatt yttre og innre fiender som har prøvd å tilintetgjøre dem, men de er fortsatt der og har suksess og fremgang. Fantastisk. That's a miracle. When you say the word Israel, the dictionary is mean miracle. Når du sier ordet Israel, så sier leksikonet mirakel. You can't think about Israel without to think about the miracle. Du kan ikke snakke eller tenke om Israel uten å forstå at dette er et mirakel. You say Israel, the translation of Israel is mean miracle. Oversettelsen av Israel er mirakel. We have surrounded around Israel billions of
enemy. Vi er omgitt av millioner av fiender omkring Israel. From one side, Iran, with Syria, Iran, Lebanon from the other side. Vi har Iran og Syria fra den ene siden, og Libanon fra den andre siden. Hamas from Gaza side. Og Hamas i Gaza. And around them, other Arab countries not like Israel. Og omkring dem så er det også andre arabiske land som er tilsvarende fiender. Mm. And around them, I'm sorry to say here in Europe, some Europe country support this Arab country. Mm. Og beklageligvis så må jeg si at jeg ser at her i Europa så er det flere europeiske land som støtter disse arabiske fiendene. But God of Israel, watch and protect these people. Men Gud ser på Israel og beskytter Israel. Amen. We say amen, halleluja. Og vi sier amen, halleluja. Amen. Det er jo nettopp det som er det store, store miraklet. Amen. Men da skal vi... Unnskyld. Men da går vi... Hei, nå er jo noe som skjer. This is from the miracle. Ja, miracle. From the story. Tusen, tusen takk til deg som står med, vet du, som gjør at vi er på lufta 24 timer i døgnet med de gode nyhetene. Jeg sitter her med Rolf Berntsen og da Isak fra Israel her. So what are you doing in Israel now, Isak Naki? Så hva gjør du nå i Israel? What I'm doing in Israel? Yeah. I have organization in Israel. Mm-hmm. The name of the organization is Noam Eliezer. Naki har en organisasjon som heter Noam Eliezer, som også finnes på norsk. Mm-hmm. Noam Eliezer, they have three goals. De har tre mål. One of the goals, the first one is to teach the word of God to the people in Israel. Første målet er å undervise Guds ord i Israel. The second goal is to help the poor, widow, orphans, people, children. Og det andre målet er å hjelpe fattige, enker, barn. In different way. På forskjellige måter. We give coupon to many family every week. Mm-hmm. Vi gir kuponger til familier hver eneste uke. With this coupon they go every week to the grocery and buy all the food they need for his family. Og med denne kupongen så kan de gå til matvarebutikken og kjøpe det de trenger av matvarer for en uke. And the big holiday like Pesach, like Sukkot, we have a large of family get from us coupon because this is a big holiday to buy everything what they need for 7-8 days. Og spesielt for de store høytidene, som påske og løvhyttefesten, så får de kuponger som er verdt for mat for 8 dager minst, for at de kan delta i festen. We have two nice projects, special project. Vi har to spesielle, flotte prosjekter. One is in the winter. Et er om vinteren. We give clothing like coat, sweater, underwear, pyjama. Så gir vi klær som yttertøy, varme gensere, undertøy, pyjamas og så videre til de som trenger det. In the summertime, before the children go back to the school, we give nice school bag with the book inside to almost 1,000 children. Om sommeren, før skolene begynner, så gir vi skolesekker med skolebøker til nesten 1,000 barn. Now I get to the third point of our organization. Og det tredje poenget med vår organisasjon. The third one is to build bridge between Jewish people to the Christian people who love God, love the Torah and love Israel. Og det tredje det er at jeg vil gjerne bygge bro mellom det jødiske folket og de kristne som elsker Gud, som elsker det gamle testamentet og som elsker Israel. Through
when we give them like the coat, the winter clothing, the school bag, I tell the family, part of the money come from Christian who love Israel. Når jeg om vinteren gir de fattige yttertøy og gensere og skolesekker, så forteller vi at en god del av pengene som brukes til dette formålet, det kommer fra kristne i disse landene som Norge, Tyskland og Finland. From Christian all over the world helping. Over hele verden. And people really big, open big eyes. Christian love Israel, what you talking about? Og jøder i Israel gjør store øyne. Hva snakker du om? Får du gaver fra kristne? But this what I feel I got a message from God to open the eyes of the Jewish people in Israel. Men jeg føler at jeg har fått denne beskjeden, dette kallet fra Gud, om and, å åpne øynene av jøder i Israel, at and, de kristne er med og elsker Israel. And tell them through this blessing, Christian people love Israel. Og jeg forteller dem at ved hjelp gjennom denne velsignelsen, så viser det at de kristne elsker Israel. I believe one of the miracle happened this time that we live now. Jeg tror at et av miraklene som skjer akkurat nå i vår tid, the many Christian people start to show love for Israel. Er at mange kristne begynner å vise kjærlighet til Israel. This is a new music from the Christian. Det er ny musikk fra de kristne. Is many, many small group now show love for Israel. But det er mange små kristne grupper som viser sin kjærlighet for Israel. But I believe, because this is the will of God, this group going to grow and grow and grow. Men jeg tror, fordi dette er Guds vilje, at disse små gruppene kommer til å vokse videre. And we really thanks God for this moment. Og vi takker virkelig Gud for dette som skjer nå. Like I told you before, if you go to Israel today, especially this week, hvis du drar til Israel spesielt denne uka her, you see all the nation come to Israel. Så ser du alle nasjoner komme til Israel. They not come to Israel to see the Sea of Tel Aviv or go to En Gedi, to the beach. De kommer ikke for å se Tel Aviv eller for å gå til stranda på En Gedi. If you ask every one of them, why you come to Israel? Hvis du spør hver enkelt av dem, hvorfor kommer du til Israel? They tell you, I come to bless Israel. I love Israel. Jeg kommer for å velsigne Israel. Jeg elsker Israel. Need to thanks God for this special time. Og vi trenger å takke Gud for disse spesielle tider. So this is my work during this with the poor people to spread the Torah so and to build the bridge between Jewish and non-Jewish people. Så dette er mitt arbeid, å undervise fra det gamle testamentet og bygge bro mellom jøder og kristne. I hope through this trip that I come now to Norway. Jeg håper at ved denne besøket når jeg kommer til Norge, I be able to bless more and more number of children to get and receive the blessing from the Christian like a school bag with the books inside. Så håper jeg at jeg kan bringe velsignelser til enda flere barn med skolesekker og bøker. So this the poverty, is it growing in Israel or what happened? Why are people so poor in many people are so poor in Israel? Jeg sier, dette med fattigdom, øker det i Israel, og hvorfor er det så stor fattigdom i Israel? In Israel is a rich country. Israel er et rikt land. Yes, they have much blessing in Israel. De har fantastiske velsignelser i Israel. Israel, they have much expensive for security. Men de har mye utgifter for å ivareta sikkerheten. What other country don't have this issue? Andre land har ikke dette behovet.
Like one of the miracles happened in Israel, Israel found gas. Ett av miraklerna som hände i Israel var att de fann gas. But we not get all the money from the gas because we need to spend billions of dollars to protect this place. Men vi kan inte bruka intäkten från gassen för vi må bruka stora delar av den intäkten till att iverksätta beskyttelsestiltak för den israeliska befolkningen. So that's why the government less and less help these poor people because we have so much security expenses. Så därför är det slik att den israeliska regeringen må reducera hjälpen till fattiga för de må bruka pengarna på försvarstiltag. This is the reason. Det är orsaken. So in this 70 years there have been a very big growth of Jewish people that have come to Israel. Yes. Because in 48 it was not many. Alltså det har ju skett en väldig befolkningsexplosion i Israel på dessa 70 år. Ja. I 1948 så var det kanske 800,000. This is one of the miracle in Israel. Ja, detta är ett av miraklen i Israel. 1948 the population of Israel was around 500,000 Jewish. Mm-hmm. Befolkningen i Israel i 1948 var cirka 500,000. 70 years for Israel, we have, thanks God, 6.5 million Jewish live in Israel today. Och efter 70 år, tack till Gud, så bor det nu 6.5 million judar i Israel. 1948, the nation said to the Jewish people, don't go to this land, it's a danger place. I 1948 så sa många nationer att du må inte finna på att dra till detta farliga stället. The nation, many of them say to the Jewish people, you going from Holocaust to the other Holocaust. Många nationer sa att judarna, dere går från ett Holocaust till ett annat Holocaust. But God of Israel laugh when these people say what they say. Men Israels Gud bara lo när nationerna kommer med slike uttalanden. One of the miracle in Israel, the God show this land is milk and honey. Och ett mirakel är att Gud visar att detta landet är verkligen mjölk och honung. In many, many, many way we see the blessing of God. I många olika aspekter så ser vi välsignelsen för av Gud. The vegetable, the land, the grønnsaker, atmosphere, the climate, landet, yes, klima. This all this is a blessing from God. Allt är en välsignelse för Gud. Amen. Amen. Alleluia. Yeah, I believe in Norwegian also you say alleluia. Yeah. Jag tror också norske säger halleluja. They took it from the Hebrew. De tog det från hebraiskt. It's become international word today. International word, ja. Amen. Amen. Well, we wish you God's blessing. Amen. Isaac, thank you so much for what you are doing, and you have meeting around here in this area. No. Ja. Vi tackar er för att ni kom, Isaac, och ni har möter nu i området runt här nu. Thank you so much. Yeah. I really thank you for this privilege. You do so good work for Israel. Vi tackar verkligen för denna anledningen för du gör ett fantastiskt arbete för Israel. Ja. I hope so the other television here in Norway copy what you are doing for Israel. Jag hoppas att de andra TV-stationerna kopierar det du gör för Israel. Ja, låt oss tro det. Ja, att NRK kopierar dig. Maybe this is another miracle. Ja. Då är vi tillbaka här i studio och vi har fått då nya gäster in. Och det är ju då Stian och Målfrid Leibølle. Välkommen ska det vara. Och tack till dig Målfrid att du har sjungit här för oss också ikväll. Jo. Amen. Ja, dere er også opptatt av Albania. Hvorfor er det liksom, ligger det på hjertet deres? Stian? Ja, det begynte egentlig med at
Vi hadde noen venner som skulle kjøpe leilighet i Albania, og så spurte de om ikke vi ville gjøre det også, og vi hadde aldri vært i Albania. Men tenkte vi at dette et eventyr som vi ikke kan gå glipp av når vi hadde muligheten. Ja. Så kjøpte vi leilighet sør i Albania, en by som er Sarande, som ligger rett overfor Korfu og ja, Hellas. Og når vi kom dit, og så ble vi jo forelsket i landene og i folka. Mm-hmm. Veldig flott land og veldig flott folk. Og så så vi jo nøden, selv om det er fine strender, så skal du ikke gå langt før du ser nøden, at folk er fattige og sliter veldig. Så tenkte vi at vi må engasjere oss i noe kristent arbeid her nede. Og så hadde det seg sånn at det var vel du, Målfrid, som så en dokumentar som ble sendt på Visjon Norge? Ja, jeg satt og så på Visjon Norge, og så var vel i 2016. Mm. Og så så den dokumentaren som heter Fattig. Mm. Og da intervjuet de jo blant annet han pastor Kåli Poka. Mm. Og da ble jeg veldig grepen i hjertet mitt, og ble veldig berørt, og bare begynte å grine, og tenkte, å, dette må være noe. Og jeg har så lyst til å komme i kontakt med han, eller hvordan kan vi støtte de? For det, jeg vet ikke, det bare grep meg der og da. Ja, altså, så gikk jo det litt tid, og så var det i fjor på høsten, så satt vi hjemme, for vi tenkte, ja, vi må jo få prate med dem og hilse på Unni og Kåli en gang. Mm. Og så satt vi og så på Visjon Norge når det var sommerkonferanse, og så, den var jo i Drammen, i Berskauhallen, og så så vi plutselig Unni og Kåli der, så tenkte jeg, nei, men nå må jeg gå bort dit, for det var jo, vi bor så tett at vi kan gå bort dit. Mm. Så før vi gikk så bare ba vi til Gud at det er det meningen jeg skal få treffe dem, så legg til rette for det. Jeg visste jo det var jo konferans av mye folk. Mm. Men så fikk jeg treffe på dem og hilse på dem på slutten av møtet der. Mm. Og Kåli sa jo at jeg var hjertelig velkommen til å besøke dem. Og det gjorde jeg da i slutten av september i fjor. Mm. Og det gjorde et veldig inntrykk. Både å se det flotte arbeidet de har med ja, dagsenter for sigøyne barna og klinikk. Og at de deler ut mat og klær. Og liksom også for å lære om å se det arbeidet de driver. Men det som på en måte greit meg mest, det var egentlig også å si det hjertet de har, på en måte, og hvordan de ja, er fylt med Guds kraft, at de på en måte er brennende. Og du kunne altså, og det å sitte med dem, altså, jeg må bare si det, altså, det også, bare å sitte med Kåli, pastor Kåli Puka, det er den personen som jeg føler har gjort mest inntrykk på meg, altså, gjennom de årene jeg har levd. Også når du ser dette arbeidet, å kunne være og få lov til å være med og støtte og stå sammen med dem. Mm. Det er jo noe som jeg føler som en ære å være veldig takknemlig for. Og de har jo veldig lite nettverk i Norge, for Unni, hun reiste jo til Albania for 26 år siden. Og da reiste ikke hun ut fra noen menighet, og hun reiste alene. Og det nettverk som er her, de har jo hatt noen støtte, som har støttet seg av støttepartner, men de fleste av dem, de er jo gamle, og noen har jo falt fra. Så det der, for oss så har det vært det at vi har et veldig ønske om å kunne være med og støtte, og at de kan få flere som står sammen med dem, økonomisk som partner, og i det hele tatt å engasjere seg i det arbeidet. Da. Så det jeg har, en ting jeg har gjort nå er å lage en ny hjemmeside for dem, hvor du også, det er blant annet linka til den dokumentaren som dere har på, ligger ute på nettet. Mm. Så jeg anbefaler alle som ikke har sett den enda, så gå inn på, nå har vi laget en hjemmeside som heter nødhjelpalbania.no i et ord. Og da, når du går inn på den, så kan du lese mer om vitnesbyrdet til Unni, og du kan gå inn og se videoer fra både Unni og Kåli og fra arbeidet. Og da skal jeg ikke være forundret om du blir like grepet som oss altså, når du får sett dette her. Mm. Så
Og nå, også har det masse en Facebook-side, Nødhjelp Albania på Facebook, og bare de som der blir lagt ut informasjon om hva de driver med, og legg dere til der og trykk liker og følg med på hva som skjer. Så i vinter så samlet de penger til vedovner til de som frøs og ikke hadde mulighet til å varme seg, og til ved. Og da kunne man være med og støtte til sånne prosjekter og litt sånn i den daglige driften. Men så jo, hadde det ikke vært for Visjon Norge, så hadde jo ikke vi sittet her heller, fordi at det er jo gjennom Visjon Norge vi så dette arbeidet først, og vi er jo veldig takknemlige for at Visjon Norge og hele Visjon Norge-familien, alle som sitter og ser på, kan være med og støtte opp om Albania og Kåle og Unni og det arbeidet deres. Er det ikke 100-150 000 seere dere har, sånn cirka? Mm. Og så hadde alle bare gitt 30 kroner, så hadde det vært 3 millioner på en gang. Holdt det på å si. Altså, om alle bare gir noe, og mange kan gi, altså, mange kan gi mer, da, ja. Så kan de få et arbeid som de kan drive veldig godt. Men nå er det sånn at de ser at folk sliter med å overleve, men de har ikke... De har ikke ressurser til å møte de behovene de ser. Mm. Og bare det at man kan være med og sikre en tomt da, i første rekke, så at de kan få den tryggheten og stabiliteten, sånn at de kan gjennomføre den visjonen de har fått fra Gud. De har jo en visjon, og det som jeg har sett med Kåle og Unni, men også ellers alle de andre albanerne, kristne albanerne jeg har treffet, de er så solide. De er på en måte... De er så dedikerte. Mange, altså, i forhold så har mange kristne i Norge det veldig et enkelt liv. Altså, selv om mange kan ha det tøft her, så har vi et system som stort sett kan i hvert fall prøve å ta vare på oss. Men der nede så må de jo være avhengige av... Altså, de får et helt annet avhengighetsforhold til Gud. Kåle, han har ikke lønn for den jobben han gjør. Altså, menigheten har ikke mulighet til å dekke noe lønn til han. Og sånn har de fleste pastorer og sånn i Albania, og det er små kirker med kanskje 30-40 medlemmer. Også hvis det er 400 mennesker i en menighet, så er det en megakirke. Så at de fleste er sånne små menigheter, og det er jo under 1% av evangeliske kristne. Det er sånn at Kåle har sagt det at når han forteller at han er pastor, så må han forklare hva en pastor er, fordi folk kjenner ikke det begrepet. De kjenner, for evangeliske kristne, de er så veldig få. Ortodoxe katolikker er det kanskje 30% av, og så er det muslimer, cirka 70, da, eller 69 blir det kanskje. Da. Men, og da er det jo sånn at der de skal ønsker å kjøpe den tomten, at det er jo et sånn sterkt muslimsk område, og de har jo leid og levd på nåde på en måte av han eieren som ønsker også ikke har ønsket å selge dette her til dem. Han er muslim, men han har sagt han vil ikke selge. De rundt vil jo heller ikke at han som er muslim skal selge til kristne. Men nå har det jo skjedd et under da, som menneskelig sett var helt umulig, men så har Gud gripet inn, og så plutselig kommer han, var det vel i januar, tror jeg, han kom og så sa at han vil selge. Men da er det jo en annen utfordring. De må jo ha inn penger, og det er jo det som vi faktisk har mulighet til å være med på, å være et bønnesvar. Så de har bedt og fasta, at de har hatt en tomta leid i 18 år, så kan vi være med og være et bønnesvar på dette her. Det er jo helt fantastisk. Tenk å kunne ha den muligheten. Ja. Så, og kunne være en del av det. Og, ja. Så bra. Ja, Guds veier er jo da uransakelig, og det er jo nettopp det at folk, at Gud da rører ved, kan du si, hjertene, den ene brenner for det, den andre brenner for det, og så videre. Men sammen da, så får vi gjort da forskjellen, og det er klart at det vi holder på med, det er jo da liksom denne kronerullingen, at kroner som kommer da fra ting og tang, det kan være malerier, det kan være ringer, det var ei rett over elva her som ga en diamantring, den var noen som ga 5000 kroner for. Og så er det møbler og så videre, og da sier vi at vi åpner da bruktbutikken vår, da oppe i Mjøndalen, Drammensveien 73, i morgen faktisk, så er den åpen. Og så kommer ting og tang, finn fram ting du ikke har bruk for,
men som da andre ser verdi i, og så blir da overskuddet av det, det går jo da til da Albania, og målet er da 3000 kroner. Så nå skal vi få litt musikk her, før vi da setter over til callsenteret, og så ringer du inn, og så ser vi det at det tallet, det bare stiger. Bora er blitt alene med omsorgen for to ungdommer. For bak henne i rommet innenfor er det tomt. Hennes datter Salina er død av kreft. Vi besøkte dette stedet ved to tilfeller i 2015. Første gang kunne Salina knapt komme seg opp trappa og inn i rommet. Det verket i hele kroppen. Hun ble bedt for og opplevde helbredelsen. Som hun sa til pastor Koli Poka den gang, «Jeg vet ikke hva du gjorde med meg, men jeg føler meg mye bedre.» Et par måneder senere var vi der igjen. Salina hadde fått brystkreft, var sengeliggende, men ved godt mot. Men for en måned siden døde hun altså, 50 år gammel. Så nå er Bora, som for øvrig betyr snø, alene igjen på trappa. Hun er godt opp i årene, men vet ikke selv sin egen alder. Hun kan hverken lese eller skrive. Bora har aldri gått på skole. Nå er det hun som har omsorgen for denne 14 år gamle jenta og hennes 21 år gamle bror. Faren til barna er Boras egen avdøde mann. Bora var nemlig ikke i stand til selv å få barn, og tilbød sin egen datter, altså nå avdøde Salina, å sørge for familieforøkelsen. Som sagt, så gjort, Salina og hennes stefar ble foreldre. Huset deres er besørget av Nødhjelp Albania, og det var helt nødvendig i sin tid, for de hadde ikke mer enn dette skjulet fra starten av. Boras største bekymring i livet nå er hva som vil skje med barna. De som datteren fødte, om hun selv skulle falle fra. Hun gleder seg over at gutten på 21 år for et par uker siden var på besøk i menigheten Håp for Skåder. Etter at han først ble forsøkt rekruttert av muslimene i nabolaget. Gamle Bora tar gjerne imot forbønn ved vårt siste besøk her, men ser ikke helt ut til å skjønne hva som foregår. Da er vi tilbake her i studio, og vi sier tusen, tusen takk for at du står med i Visjon Norge, og er med i den store Visjon Norge-familien som da bare vokser. Og vi har jo disse fire søylene som vi hele tiden holder på med. Mennesker blir frelst, og vi hjelper de fattige. Vi er opptatt av også at de syke skal bli friske og helbredet, og så står vi selvfølgelig med Israel. Amen. Og med meg her i studio så har jeg da Stian, vet du, og Målfrid som har synget for oss her, og som da har blitt forelsket i Albania. Som skjedde egentlig som en tilfeldighet, at dere kjøpte da leilighet nede i Albania der, på stranda. Og det er jo fine strender der nede ved Adriaterhavet. Men var det trygt da? Var det i Holland? Jeg hører jo folk har kjøpt leiligheter i Tyrkia og andre steder, men Albania, det... Ja, når vi fortalte folk at nå har vi... kjøpt leilighet i Albania, så rynka jo alle på nesa. Folk var veldig skeptisk. Ja. Men det vi har opplevd er at vi var en gjeng på, vi er vel 8-9 familier som har kjøpt hver vår leilighet i samme bygg. Ja. Og vi har blitt kjent med andre nordmenn som har kjøpt der nede også. Wow. Og ingen av dem har opplevd noe dumme ting. Ja. Alle har vært kjempefornøyd. Og vi opplever jo, vi hører jo, de fleste av dem har jo hørt om albansk mafia, og det er veldig mye så negativt i media om Albania, korrupsjon er det.
men den gjengse albaner er veldig grei og snill. Mm. Er, vi opplever dem som veldig ærlige og imøtekommende. Og altså, det er mye rart, sånn som bare, det var noen venner også, som skulle gå ned fra leiligheten og ned inn til byen, og så var det glovarmt, og så strakk de med tannet til en taxi. Så stoppet taxien og fikk sitte på inn, og når de skulle betale, nei, han skulle den veien, så han skulle ikke ha noe. Men det er kanskje noe av det der, altså, det har vært kommunistisk, og kanskje de ikke alltid ser det samme i forhold til det med penger, sånn som vi kapitalister kanskje kan gjøre. Mm. Men sånn som det var jo, Albania var jo et helt lukket land i hvor mange år var det? Det over, fra 45 til 1990. Ja, og da er det sånn at når det åpnet opp i 1990, så var det jo veldig fokus på Albania. Og det var det siste landet som åpnet opp. Og da strømmet det faktisk til veldig mange misjonsorganisasjoner og mange som hadde fokus på Albania. Men så var det borgerkrig og veldig mye urolighet i Albania i 1997. Mm. Og da var det veldig mange som trakk seg ut. Og veldig mange av de kom ikke tilbake. Så jeg tenker at mange som sitter og ser på her i kveld, de har ikke hørt så mye om Albania, for de har ikke hatt noe fokus på seg. Men det håper jeg kan forandre seg nå. Da. Og så er det jo forskjell da på landet Albania og albanere. Mm. Fordi at det vi forbinder veldig mye med kriminalitet og narkotrafikk og mafiavirksomhet, det er jo det vi kaller for Kosova. Og Kosovo-albanere, kan du si, som kommer fra det tidligere sånn sett Jugoslavia. Mm. Så det stemmer jo at det finnes en albansk mafia, men den mafian kommer ikke fra landet Albania, men mest fra da selvfølgelig Kosova-albanere. Og nå har jo Koli og dem også startet menighet da i naborepublikken Makedonia. Der også bor en god del da Albania. Så det er jo forskjell da med da landet Albania og da albanere, kan du si, generelt da. Og det synes jeg er flott. Når du støtter albanere i Albania, så kan jo det få ringvirkninger. For det er mange, som du sier, Makedonia og mange av disse landene, hvor det er mange albanere som kan prate albansk. Mm. Og til og med i Norge, så er det jo mange Kosovo-albanere som kan forstå. Så hvis det blir spilt inn kristen musikk på albansk, så plutselig kan en Kosovo-albaner i Norge som blir frelst, kan han høre kristen musikk. Så det er så mye bra når du støtter Albania. Mm. Ja, Målfrid, hva tenker du? Jo, jeg bare håper at veldig mange vil ringe inn og gi litt da. Gi det de kan. Ja. Jeg driver jo og synger en del også, og da synger jeg mye salme. Mm. Og så har jeg liksom min sang da, fra var ung, holdt jeg på å si det. Det er en som heter «Lær meg kjenne dine veier». Og der, i den sangen så står det «Jeg vet alt hva jeg fikk i eie er borget gods, og alt er ditt». Mm. Og det er bare litt sånn sterkt egentlig å tenke på. Det er jo egentlig ikke vårt, noe av dette materielle vi har. Vi har bare fått det til låns. Mm. Da synes jeg det bare skulle bare mangle at ikke vi kunne gi tilbake til Gud. Mm. Ja, og da når vi gir tilbake til Gud, så det står det at den som gir til den fattige, låner til Herren, og Herren betaler deg tilbake. Mm. Så, og Bibelen sier at låntageren blir långiverens trell. Mm. Så egentlig Gud, da blir en trell utifra det vi gir, kan du si. Så det er jo fantastisk, altså. Og den som lukker sitt hjerte for den fattige, står det for mange forbannelser. Men den som åpner seg opp og gir, ja vel, han får masse da velsignelse, det er jo det man opplever ved at man er en giver. Og da tenker jeg at vel, Gud har mange veier å velsigne oss på, og han ønsker å velsigne oss, så vi kan være da til velsignelse. Så Gud velsignet dere med en leilighet i Albania. Dere hadde ikke noe misjonskall eller noen ting til Albania, men dere ble tilbudt å kjøpe en leilighet i Albania, og så gjør dere det,
Og så begynner Gud å virke liksom i hjertene deres. Og så blir jo den leiligheten, den blir jo ikke bare til velsignelse for dere, men til mange også i Albania. Fordi at dere får se på nært hold det egentlig behovene og sånn som er der. Fantastisk. Ja, og når du nevnte det med Kosovo, så ble jeg faktisk invitert dit av rådgiveren til utenriksministeren i Kosovo nå i februar, var det, fordi de hadde 10-årsjubileum, Kosovo som stat. Ja. Og han, utenriksministeren da, som jeg ble invitert til, han er verdens rikeste albaner. Og da var jeg liksom i det gode selskapet når jeg var der nede på den feiringen med ambassadører og diplomater og fine folk. Men det som på en måte jeg kunne tenke på, og det, du kan jo bli litt fanget, liksom, at oi, se så flott ting er og sånn. Og vi var jo på dette luksushotellet det, som han eide, han utenriksministeren. Men tenk det der at han regner seg som muslim, men vi har jo på en måte en himmelig vente, og vi har jo på en måte, vi er jo Guds barn, altså bare liksom at vi må få opp øya for hva vi har i han, og på en måte ikke se smått på det han har gitt oss. Ja. For det er jo det sånn som, i forhold til det med misjon og sånn, og Unni dro ikke til Albania og ble misjonær der fordi hun var så stor og sterk. Hun var jo så dårlig fysisk at hun trodde hun skulle dø. Hun hadde jo ingen som reiste ned med seg heller, men hun hadde fått et kall fra Gud. Så jeg tenker at det er så lett at vi mennesker begrenser oss og sier «Ah nei, jeg er for gammel, hadde jeg bare vært 10, 20, 30, 40 år yngre, så skulle jeg virkelig stått på». Men Gud kan bruke oss, og vi må bare se hva han har for oss. Og leve med han. Gi det vi har, og så leder han oss videre. Tusen takk for det dere var med her i kveld, og for det dere har et hjerte som da brenner for Albania og misjon. Amen, det var Synnøve Aanesen det. Og jeg tenker på det at vi sto sammen med henne da hun var en liten jente på 7 år, tenker jeg, som sang borte på Karamøy. Og hele denne Aanesen-familien er jo så musikalske. Vi står på hele tiden. Nå har jeg vært i tjenesten i 41 år. Og det som er vårt kall, mitt kall, det er først og fremst da Europa. Selv om vi starter nå vår internasjonale engelskspråklige TV-kanal, så allikevel så er det Europa som vi på en måte har da fokus på. Det er et av de første landene som jeg begynte å arbeide i, det var jo da i Polen. Og der begynte jeg å jobbe da i 1978, og begynte å smugle bibler, litteratur, penger, kassetter og en masse andre ting. Og så sendte vi misjonærer ut der, og så, som da oversatte Kenneth Hagen-bøker, og vi begynte å produsere det, trykke det her i Norge og smugle det inn da i Polen. Og en av de vi arbeidet sammen med da, tidlig da på 80-tallet, det var Maximilian Pyra, som var pastor da oppe i Minestroje i nord i Polen. Og nå sitter jeg her med hans sønn. Heartily welcome, Pavel. Yes, wonderful. Og hans kone da, Elisabeth, som da kommer fra Norge her og vår menighet, og som er da datter av daglig leder Leif Inge Sandnes og Marianne Sandnes, som også jobber her. Så jeg er jo glad for det at jeg da har vært med å koble en del folk sammen som har blitt ektepar, for å si det sånn. For plutselig så dukket Pavel opp her sammen med pappaen hans, og så ble det kjærlighet for første blikk. Amen. Amen. Yes. Og så, hvor lenge har dere vært gift nå, Elisabeth? Nå har vi vært gift snart i 2 år, ja. Faktisk. Ja. Og dere har fått her litt av en tulle. Ja, hun er 1 år nå. 1 år. Ja, og så har dere da startet menighet da i Warszawa. Ja. Wow. Hvordan har det vært å reise fra Drammen, til, som er en liten by, til da millionbyen Warszawa? Jo, hvor mange millioner mennesker bor det der?
Og det mange, altså. How many millions living in Warsaw? Hvor mange millioner bor I Warsaw? Officially it's about 3 millions, but it's... Offisielt så det 3 millioner it's mennesker. It's about 4 actually altogether. Men vi tror at det 4 millioner. Because you also have a lot of refugees from East Ukraine. Yes, a lot. And other part. Og på grunn av den krigen som har vært I Øst-Ukraina, så mange ukrainer da flykta da til Polen som refugees. And here you have a center, so maybe we have some photo of it. Yes, yes. Yeah. We have some pictures from a church. Ja, vi har noen bilder fra menigheten. We are evangelizing, baptizing people. Vi evangeliserer, vi døper folk. We preach gospel, we reach to them, and we see that the harvest is great. Vi ser da at vi får en høst på det, og høsten stor. And we believe for the workers to take these crops from the fields. Ja, og vi tror på arbeidere som kan være med og høste inn da sjelen for himmelens rike. Yes. And you are giving also to the poor, you give out clothing and you have a soup, give them food. Since we got the building we are in. Siden vi fikk det bygningen som vi I nå. We started to work in a local community. Så begynte vi å arbeide da på det lokale plan. And we start to give them clothes. Og vi begynte å gi dem klær. And we start to give them food packages. Og så begynte vi å gi dem da matpakker også. So it's about hundreds of families we support. Så det rundt 100 familier som vi da støtter der med mat og sånne ting. And now it's a new project we start is to have meals. To distribute to poor people. Ja, så nå har vi begynt på et prosjekt hvor vi da distribuerer måltid da til de fattige. And there is many people coming and some homeless people last week got saved and we see transformation right in their life. Og vi ser at folk kommer, forrige uke var det noen kommunister som kom og ga sitt liv til Jesus. Og vi ser folk da blir forvandlet hele tiden. So we try to help them also, and we have like a small rehab center in the church. Og vi også har et, narkomane var det, ikke kommunister. Men narkomane, så vi har da også prøvd å ha et rehabiliteringssenter også I menigheten, så vi kan hjelpe disse stoffmisbrukerne. Yes. Super. Yes. Ja. Så hvordan det, Elisabeth, har du lært deg noe polsk da? Ja, det spørsmålet får jeg veldig ofte. Ja. Men det går fremover, og jeg føler nå at nå jeg på litt nytt nivå på polsken, og jeg forstår mye mer, og det veldig godt for meg, og da vet jeg at yes, det her skal jeg klare. Jeg skal klare å snakke polsk. Jeg skal forstå alt, så det liksom målet mitt. Og, det målet ditt, ja. Så bra. Så det går fint. Ja, og du jo med selvfølgelig lovsangen og sånn der. Ja, og det også en god måte å lære polsk på, for jeg med I lovsangen og synger på polsk, for de aller fleste I menigheten da, snakker ikke engelsk, så der må jeg på en måte praktisere polsken. Mm. Og det veldig spennende også å kunne være med å lede lovsang på et annet språk. Mm. Ja, polsk jo et veldig, veldig vanskelig språk. Jeg synes russisk enklere. Mm. Jeg har jo jobbet I Polen I mange, mange år, men å få til alle disse lydene, disse polske lydene, det var en veldig utfordring for meg. Da jo ikke jeg så glup som deg, selvfølgelig. Men jeg opplevde at russisk enklere enn faktisk polsk, at det et veldig, hva skal jeg si, vanskelig, komplisert språk. Ja, det jo. Men Gud, for Gud allting mulig. Så det jo herlig. Mm. Ja, vi vil jo komme nedover. Vi sender Bibelskolen nedover til dere nå snart, og dere har konferanser der nede også. Og jeg lærer meg også at vi kommer nedover der og har noen direkte tv-sendinger også da fra Warszawa og stå med dere. Men det som det dreier seg om nå er det da kan du si vi har fokus akkurat nå på Albania, en kronerulling til Albania,
Og vi er så takknemlige da for at ei søster nede i Fredrikstad har gitt oss en lenestol og et skrivebord og en masse, masse andre ting. Og det er det noen som selvfølgelig kjøper oppe i bruktbutikken vår i Drammensveien 73 i da Mjøndalen, hvor vi har hatt en bruktbutikk, og hvor vi da holder på nå med da en kronerulling. Der står det bruktbutikk på det store bygget vårt, og her har vi noe bare som vises. Det er Mylin her, som på en måte tar et ansvar for det. Og i denne kronerullingen så er vi avhengig av frivillige mennesker som da står på å få gjort denne da jobben. Nå var dette tatt for noen dager siden, så det er jo fylt opp her nå med møbler av ulik karakter som er. Her er en gammel symaskin, her er en gammel radio, ting og tang som kanskje ikke betyr noe for deg, men for samlere og andre, der er det store bygget som vi da har brukt butikk på. Og rett over gata der, så Marita Stiftelsen, de har også brukt butikk der, så da kan du gå innom oss, og så kan du gå innom Marita samtidig. Så det er jo herlig, for da slipper vi å kaste ting, men ting og tang som ligger der, det kan vi liksom gi da til da butikken. Så, og det blir det da til et senter da nå, denne kronerullingen, så blir det til et senter da, som bringer da mat til de fattige, som hjelper da, de er jo tannlege, kona til Kåli er jo tannlege, Esther, så hun gir jo da disse fattige albanerne gratis tannpleie. Mange av dem har jo dårlig med tenner. Hvorfor det? Jo, ganske enkelt fordi at det de gjorde med babyene sine når de ikke hadde mat, det var det å ga dem sukkervann, kan du si. Så det er klart de vokste opp med råtne tenner, kan du si. Så det er jo et stort problem i Albania. Og så blir det da til at mennesket blir frelst. Sofaen din kan da bli forvandlet til sjelers frelse. Det er jo ganske fantastisk å tenke på. Kanskje diamantringen. Jeg har sluttet å kjøpe diamantringer til kona mi, for herre talte la, og så gir jeg bort disse diamantringene. Takk til dere som står på her, vet du, og støtter oss trofast og ber. For det at sammen så får vi gjort det. Og det er mange bekker små, lager jo en stor å, som man sier på Sverige. Og det er det som er så fantastisk, at når vi står sammen, så får vi gjort så enormt mye. Med meg så har jeg pastor på Arena Pavel og Elisabeth Pyra fra Polen, Warszawa. Yes, har du noen en historie å fortelle, Elisabeth, hva du har opplevd? Ja, du, det har vært veldig både spennende og utfordrende, og det er så mange ting som har skjedd da i løpet av den tiden som jeg har vært i Polen nå. Og det å kunne se at vi kan være med og forandre andre, altså gi noe i livet til andre folk, og det synes jeg er, det har jeg så på hjertet da. Så jeg pleier å si det at og det beste stedet du kan være, det er i Guds plan, det er der Gud vil ha det, sant? Og da er man jo altså jeg kan tenke at oi, Polen, altså det er jo forskjell fra Polen og Norge, og det miljøet og det landet som jeg er vant til å være i, Norge, ikke sant? Det er jo her jeg er oppvokst. Og så det å komme dit og skal lære seg polsk. Og det er vanskelig å kommunisere med folk, fordi det er mange som ikke kan engelsk, og alt er nytt. Men jeg opplever det at nei, det er her Gud vil at jeg skal være. Ja. Og da er livet godt, da vi har det så godt sammen. Og det er et vitnesbyrd i seg selv. Altså det, jeg synes jeg er så velsignet. Så det er nettopp det. Og det med datteren vår også, at vi fikk henne veldig fort. Og
Så det var mye nye ting, men det var godt fordi at det var Guds plan. Ja. Halleluja. Halleluja. Ja, du forstår litt norsk, Pavel. Ja, jeg forstår ganske mye. Ja, du forstår ganske mye. Kanskje snakker ikke så mye, men mer og mer. Mer og mer. Så hun lærer polsk, og du lærer norsk. Ja, ja. Vi lærer hverandre. Og datteren deres vokser opp og kan både polsk og norsk. Og engelsk, ja. Og engelsk. Tre språk. Ja, tre språk. Det er jo fantastisk å få det i liksom fødselsgave, mer eller mindre. Tre språk. Mm. So what is your biggest challenge in Warsaw? Så hva er liksom den største utfordringen dere har i Warsaw? I think the biggest challenge is to make people disciples. Ja, jeg tror selvfølgelig den største utfordringen er å gjøre folk da til disipler, etterfølgere av Jesus. Because when we reach to people in need, of course they respond. Ja, det er klart når vi når ut til folk som er i nød, fattige og sånn, så får vi respons. But then they need their life to be changed. Så trenger livet deres å bli forandret. Forvandlet. And they need to grow, they need to become disciples, and that's the biggest challenge. Ja, og de trenger å vokse i troen, og de trenger å være og bli disipler, og det er den største utfordringen. And that's for all people, because more wealthy people, they like come only on Sundays. Ja, og du vet, velstående folk, de er så opptatt, så de liker bare å komme på møte på søndag. But we are the church that is 24/7. Ja, men vi er jo en menighet som holder det gående 24 timer i døgnet, 7 dager i uka, så er vi da opptatt. Ja. So we need disciples, not only believers. Så vi trenger disipler og ikke bare troende. So how many people have it grown to now? Hvor stort har liksom menigheten vokst til nå? We work every week now with regularly with more than 100 people. Ja, vi jobber nå hver uke med mer enn da 100 mennesker. Last meeting was almost 70 people on the service. Ja, og sist møte så var det 70 stykker på møte, so you need a bigger room. Yes. Så dere trenger et større rom nå for å ta imot flere. Since we moved to this building, it was totally devastated. Ja, når vi flyttet inn i dette bygget som var et tidligere sportshall, så var det totalt rasert. You can see the transformation of some rooms on the pictures. Ja, det kan du se det på noen bilder som vi har her, forvandlingen av noen rom. Jeg har jo vært her, så jeg har jo sett hvordan det så ut. So it was full of trashes, and then we renew it. Ja, det var jo full av søppel og andre ting der. And now we use it, so we can look through the next pictures to see how it's changed. Ja. Så da kan vi se på det neste bildet og se hvordan det er blitt forvandlet nå. Yes. Ja, sånn ser det ut nå. And now we use it as a kids room. Og nå bruker vi dette her som et barnerom. Yeah, and the same happened with the room we're meeting now in. Og det samme skjedde da med det rommet som vi har møter i nå. That's how it's looked like. Hvordan det så ut. And then we start to renew it. Og så begynte vi å renovere det. And that's how it's now. Og sånn ser det ut da nå. And now we have a next challenge, it's the bigger room. Og nå har vi det store rommet her, som vi ser her, som er den neste utfordringen. So we started to renew it right now. Så vi har begynt å da renovere det, pusse det opp. And we put new walls, new layers on it, and we are getting ready for the conference coming on the end of this month. Og vi holder på nå å pusse opp for at vi skal ha en konferanse nå i slutten av mai måned nå. Yes. Good. Ja. Og det er klart at dette er jo Europa. This is Europe. Dette er Polen, hvor majoriteten av befolkningen er da katolikere. Vi sa jo at Polen var det mest katolske landet i, kan du si, verden. Men før, og jeg jobbet mye blant katolikerne i Polen. Så det er veldig få evangeliske kristne der.
in all Poland, all members of evangelical churches, it's 60,000 people. Av evangeliske kristne menigheter og folk så det bare 60,000 av en befolkning på 50 millioner. Ja, 40 millioner innbyggere har jo Polen, så da skjønner du hvor liten del da evangeliske kristne. Ja. But we pray. Men vi ber. That's why we have this conference now about prayer, to pray for Poland and for Europe. Derfor har vi nå en bønnekonferanse der, og vi ber da for Polen. So I was invited almost 2 years ago to Brazil for a conference. Jeg var invitert nå for et par år siden til Brasil til en bønnekonferanse. En stor menighet der. In Brazil. I Brasil. And there was people from all over the world. Og det var folk fra hele verden der. And there are some pictures you can see from this ministry, prayer ministry also. Og du kan se noe da fra dette bønnesenteret og bønnetjenesten. Yeah, that's from the youth meeting, but that's okay. That's in the church. Yeah, but we've been working with this ministry since 1 year. Vi har jobbet da sammen med dette, denne tjenesten i et år. And now we're gonna have this conference. We had a lot of people on a conference in Brazil. Og vi hadde masse da folk på denne konferansen i Brasil. And as I said, it's a very big church. Det en stor menighet. And I could meet the main pastor of this church. Og jeg møtte da hovedpastoren i denne menigheten. And now we're gonna have this conference happening in Warsaw. Og så skal vi ha denne konferansen da i Warsaw. Yes. Supert. Ja. Så da, vi ønsker dere bare Guds velsignelse videre i tjenesten. Dere er bare hjemme her på kort besøk. Du underviser på Bibelskolen også. Så det er veldig bra, så Gud velsigner dere. Vi holder kontakten.